Aiden Scouting Network, Global Scouting and Football Highlights Specialist. Can you feel it? Oh.
veldig spesiell situasjon. Her kommer Salasiva med lang løpefart og banker den I nota. Og da utlignet faktum på Intility. Her Salisava. Specialist. På to straffer tidlig I sesongen mot Scheid. Han skårer også den tredje. På den Ida Lysgaard. Men han greier ikke å hindre den I å nå nettmaskene. Kampen for det meste. Utan at Mercato skaper helt store sjansen av den store enn tidligere. Og da kommer han. Situasjon. Her kommer Salasiva med lang løpefart og banker den I nota. Tar den nederlenderen med venstre foten. Setter trygt I mål! Og det står 1-1. Kastor Salasiva. Profesjonelle høydepunktet. Aiden Scouting Network.